David. Køyteskøn. Otaku Dragon. Med Mads Ludvig. Oh, hello. I didn't see you there. Hallo der. Mine fellow Sørs and Sørdets. I dag har vi fått brev av Tøffe Pelle. Og han sendte oss da en link om en kronikk som ble skrevet i Aftenposten. Titlen er da Gentlemen taper for douchebagene. Som dere tenker da at dette her blir det mye snakk rundt. Som kan se her på en eller annen som det er Kristoffer. Han tok opp dette innlegget her. Ja, også i mailen fra Tøffe Pelle. Hallo der, Trilby-brødrene. Se dette innlegget i Aftenposten. Etter å ha lest dette ble jeg helt fra meg. Jeg måtte selge fedorene mine og kjøpte kreatin. Bodybuilder-supplements, og begynte på treningsstudio 24-7. Chivalry is dead. Nå, vi hadde jo ganske store problemer med å faktisk tro på dette, at chivalry is dead, faktisk. Men så leste vi denne artikkelen her da, som en gentleman på 16 år hadde skrevet. Og han sier at når de fleste gutter på hans alder drar på fest, er det for å få sitt ligg og få sexe et kvinne. Coitus. Da måler de å finne en stakkars jente, et kvinne, som er fordrukket, og da lurer henne til å utføre seksuelle handlinger og samkvem med denne gutten. Men det som er litt... Det som... Rusler mine jimmies. Det er at disse damene, de vil ikke sexe denne mannen som oppfører seg som en gentleman. Han åpner dørene for dem, han snakker om følelsene sine. Hvorfor vil de ikke sexe han? Det lurer vi veldig mye på. De jentene da foretrekker heller gutter som er utro, frekke og bråkete og uhøflige og respektløse. Han har, denne gutten da, har nemlig blitt... plassert i det berømte vennestedet. Eller på engelsk, the friend zone. Og han har diskutert med kompiser, og ikke minst med jenter. Og de jentene da, og kompisene mener at han tar feil. At jenter faktisk liker gentlemen. Men denne gutten her mener nemlig at slik det er i dag kommer han ikke til å få noe igjen for den han er, før han er 20 år. Han får ikke betalt før han er 20, for når jentene, altså han mener at da blir de voksne, og mature, som det kalles på spansk. Trøm meg på spektaklen, eller tar jeg dette feil, men sier gentleman 16 at våre alldeles nydelige kvinner ikke er noen ladies før de er 20 år? Som dere ser, så har det kommet noen personer oss. Svaret på denne kronikken av gentleman. Titlen på dette innlegget her da, som svarte på gentlemans kronikk. Hei, gentleman! Kvinner skylder ikke samleie. Det er bare tull! Det er kvinners jobb i samfunnet å sexe menn som vil ha sex og for å reprodusere. Og videre her står det, du kan ikke bare åpne døren for en person med vagina, flippe fedoraen din, og forvente litt kjønnslig omgang. Det! Så hun kaller denne gentlemannen her for en narsissist. Og hun sier at kvinners vennskap er en gave. Altså, jeg mener at alles vennskap er en gave, sammen med en kvinne eller en mann. The friend zone, vennestedet, er ingenting mer enn en bitter unnskyldning menn har for å slippe å se sannheten. Ikke alle kvinner ønsker å ha penis i vagina med deg. Kvinners vennskap er ikke en trøstepremie, det er en gave.
Og hun skriver da: «Jeg vil anbefale å endre tankegangen din litt. Les litt feministisk litteratur. Skaff deg en katt. Og vask fedoraen din.» Katter? De står bare i veien. Det er nok med tre bodypiller. Jeg trenger ikke en katt. Vi gentlemen har waifus. I form av 2D-animasjon. Og vask fedoraen din. Du vil jo ha hårsmegma i fedoraen din. Det viser jo bare at det er din. Dette er min fedora. Kanskje du også kan vurdere å sette litt pris på de flotte vennskapene man kan få om man ikke oppfører seg som en selvinvolvert narsissist. Vet du hvor mange dører jeg har åpnet for ladyene traff i gata i går? Jeg åpnet de tre nærmeste dørene, flippet fedoraen min. Jeg tok til og med et triks. Men hva skjedde? Hun ringte politiet, og jeg ble satt i vennestedet. Og for å runde av denne videoen her, så har vi noen kloke ord til Tøffe Pelle. Ikke hør på media. Be your own gentleman. Og always stay true to the force. Chivalry is not dead. Chivalry is a resurrection. Seriøst, Tøffe Pelle, vil du virkelig bli som en av disse kvinnehatende menn som han her? Se på han da. Aggressiv. Aggressivt. Liker koaler. Og han har tatoveringer. Tatoveringer. Der var han skikkelig sin. Det er en sånn typisk sånn mann som bruker vold og trener på treningsstudio. I stedet for å bruke intelligens, intellekt, bøker, skjerm og retorikk når han skal vinne debatter. Han bare truer alle og sier: «Jeg kan benke 70 kilo.» Det kan ikke du. Nei, ser man det her, er også et meme. Og han får alle damene, selvfølgelig. Vel, hvem er det? Er ikke det Otaku Dragon? Otaku Dragon?